Vi har møtt til en ny trim igjen, og trimme skal vi gjøre hver eneste dag hele uken og året igjennom. Men ikke bare trimme, men spise riktig, ha riktig kosthold. Det et lite hefte for riktig kosthold som kan få oss på samme adresse som jeg sier senere, og der hvor programmet kan få oss om de vil ha det, de skriver de ut. Så reiser jeg oss opp. Stå ved siden av stolen. Krysser vi armene inn foran kroppen. En, to, og strekker opp. Og strekker fire, altså. Fem, seks, og litt rull. Der, kom. Og strekk oss, og strekk. Senk oss, og der. Og rull. Og kryss. Der også, strekk oss og strekk, senk oss og der, og rull. Og kryss og opp, og vi tøyer oss godt, senker og der, og så ruller vi der. Og delt oss to, og vi strekker oss godt, senker og der, og rull og stans. Så går vi bak stolen og skal ha litt fotarbeid som vanlig. Tar vi først bare opp og ned. Helt opp der, og opp og så ned. Opp og så ned, og så opp og ned. Løfter skuldrene, løfter der. Løfter der, og løfter, så griper vi fatt igjen. Å. Skuldrer opp, ned, og opp, og ned, og opp, og så opp. Og opp, og ned, og så opp, og ned, opp, og ned, og så opp, og ned. Løft. Hvis vi trimmer.